I'll perform a safety demonstration in a Scandinavian language, and afterwards there will be a short summary in English. Please move your headsets and pay close attention. Vi ska nå demonstrere sikkerhetsutstyr om bord og behøver din oppmerksomhet, så vi vil be om at du tar av deg hodetelefonene. Et sammendrag av informasjonen den finnes på safety board-kortet i stolrommet foran deg. Sikkerhetsbeltet festes og åpnes på denne måten, og det skal alltid være fastspent når skiltet med sikkerhetsbeltet lyser. Vi anbefaler at du alltid er fastspent så lenge du sitter i stolen. Ved behov for oksygen åpnes et panel over deg automatisk, og masken kommer til syne. Trekk masken ned med et kraftig rykk. Plasser den så over nese og munn og pust normalt. Juster båndet for å holde masken på plass, og ta først på din egen maske før du deretter hjelper andre. Treningsvesten, den ligger under stolen. Ta vesten over hodet. Legg båndet rundt livet, fest spennende, og dra i endestykket for å stramme til. Og det er først når du får lov å fly at du blåser opp vesten og drar i stroppen. Du kan justere lufta i renisjonen med stykket og vestens lampe. Den sendes automatisk i kontakt med vann. Nødutgangen, de er bak, overgangen, og foran i kabinen, og de er merket med exit-skilt. Lys i midtgangen vil vise veien ut. Legg merke til hvor de nærmeste nødutgangen befinner seg. Den kan være rett bak hjørnet. Og du må gjerne bruke elektronisk utstyr, så lenge flight mode er aktivert under hele flyvningen. Røyking, det er ikke tillatt på SAS-flyvninger. Dette gjelder også på våre toaletter. Vi takker for oppmerksomheten, og ønsker deg behagelig flyvning med oss. We would like to summarize some of the safety information included in the safety award card in your seat pocket. Always keep your seatbelt fastened whenever the seatbelt sign is on. For safety reasons, we recommend that you keep the belt fastened whenever seated. If oxygen is needed, a panel above you will open and masks will appear in your life vests and your seat. The emergency exits in the aft over the wings and in the forward part of the cabin are all marked with exit signs. Lights in the aisle will guide you to the exits. Look for an nearest exit as it may be located behind you. You're welcome to use electronic devices as long as flight mode is activated during the entire flight. Smoking is not allowed on Scandinavian Airlines flights, including the lavatories. We thank you for your attention and we wish you a pleasant flight with us. Thank you.